pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 12 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og sammen med kollegaen min Eva Brattvoll jeg nå så heldig å ha fått med meg Linnea Tangen. Og Linnea, velkommen! Tusen takk! Kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg heter Linnea Tangen, jeg 30 år og jobber som norsklærer og digitalpedagog på Sandefjord videregående skole, Norges aller største skole. Jeg har en mastergrad i norsk og litt andre fag, og jeg synes teknologi veldig spennende da. Spesielt da i mitt eget fag som norskfaget. Vi har valgt litt provoserende titel, og dagens episode har vi kalt «Bør ChatGPT forbys i norskfaget?». Hva dine responser på et spørsmål som det? Ja, min umiddelbare respons, som jeg tror at kanskje også de aller fleste norsklærere vil være enige i, at nei, det bør ikke forbys i norskfaget, men vi bør ha nok kompetanse til å vite hvilke muligheter og begrensninger som finnes i verktøyet, og når vi skal bruke det. Og så må vi også lære elevene bruken, sånn at de vet når de skal bruke det, hvordan de kan bruke det på en hensiktsmessig måte. Jeg tenker at det veldig, veldig mange muligheter i ChatGPT i norskfaget, ved å bruke ChatGPT i norskfaget. Og, men før vi kommer til mulighetsbildet som du ser, Linnea, fordi at du, vi kjenner jo deg som en veldig engasjert norsklærer, og med stor interesse for elevene dine og for læring generelt. Men samtidig så ser vi jo litt sånn ute i hvert fall i ulike forum på sosiale medier og sånn, så det jo veldig delte meninger om bruk av kunstig intelligens i skolen. Hva slags på en måte erfaringer har du fått med deg, hva andre norsklærere sier, altså hva er det norsklærere både opptatt av og bekymret for som du liksom har sett? Ja, det klart at ChatGPT en gjenstand for diskusjon også på vår skole. Vi bruker mye tid på å diskutere ja, både begrensninger og muligheter i det verktøyet og sånn. Jeg synes jo at hvis man tenker sånn lærer-Norge i sin helhet, så synes jeg at debatten kanskje kan ha en tendens til å bli ja, litt sånn polarisert, at det blir en sånn enten-eller-greie hvor man kanskje føler at man må velge side. Og jeg står jo som digitalpedagog og norsklærer med beina godt plantet i begge leire, og trives i grunnen godt med det, og tror at det flere med meg som gjør det. Jeg tenker at vi må klare å ha to tanker i hodet samtidig, peke på utfordringene ved kunstig intelligens og ChatGPT samtidig som vi nødt til å ta inn over oss at dette en helt vanlig del av samfunnet som vi jo skal ruste elevene til, og se på alle de mulighetene. Så skal man så klart ikke ukritisk bare omfavne all slags teknologi. Og jeg har ganske stor tillit til at mine kollegaer også har et hovedfokus på læringen, da, og at vi anvender ja, metoder og verktøy som bidrar til det. Og der mener jeg at ChatGPT har sin helt tydelige plass i skolen og i norskfag også. Ja, det jo litt grann interessant, fordi at mange av de kommentarene som jeg har sett ute handler jo om at man tenker at nå lærer ikke eleven å skrive lenger når kunstig intelligens kan på en måte generere tekster. Og da tenker jeg litt sånn, dette her med tekstkompetanse eller skrivekompetanse, altså elever skriver jo mye i skolen. Begynner på en måte det vi måler og blir litt utdatert på en måte, altså, altså må man skrive det selv liksom med penn i hånd for at man liksom skal utvikle kompetansen, eller kan man tenke seg at den kan demonstreres på andre måter? Ja, jeg mener bestemt at vi har ganske mye å tape på å se på ChatGPT som en trussel for elevenes lese- og skriveferdigheter. Jeg tenker, og det er klart at det en del kritiske røster sånn, i det norskfaglige miljøet, både i akademia og også i grunnskolen,
Og det tror jeg er helt naturlig og egentlig helt riktig også, fordi det er jo norskfaget og norsklæreren som har et særskilt ansvar for elevenes lese- og skriveferdigheter. Og feil bruk eller uhensiktsmessig bruk av ChatGPT for eksempel, kan jo utfordre det arbeidet. Sånn at det liksom er mange kritiske røster fra vårt fagmiljø, det syns jeg ikke er så veldig rart. Og vi har utfordringer knytta til lesing og skriving i norsk skole. Det er godt dokumentert i forskningen. Men igjen så tenker jeg, hvis vi bare ser på ChatGPT som trussel for elevenes skrive- og leseferdigheter, så tror jeg vi taper, da. Og så tenker jeg også at det er en del av denne forskningen som ser på dette med lesing og skriving, som kanskje ikke tar helt høyde for hvilke rammer vi jobber under. Hvordan skal man drive en god, helhetlig skriveopplæring når man har 32 klasser på 32 elever, ikke sant? Store klasser, lærere uten godkjent utdannelse, masse psykososialt arbeid som vi ikke blir rusta til å stå i utdanningen vår. Det må investeres mer penger i norsk skole. Ja, nå ble det litt sånn et politisk hjertesukk, men vi skal komme inn på skrivinga. Ja, men jeg føler da at kanskje mange glemmer det aspektet når det drives forskning og legges fram forskning, at man ofte pålegger skrivelærerne full ansvar da, og skolesystemet, og så glemmer man at de rammene vi jobber under, også har store konsekvenser for hva elevene våre lærer. Men hvis vi tenker på skriving, da, så tenker jeg at sånn Utdanningsdirektoratet snakker om skriving, så handler jo det om at gode skriveferdigheter er en forutsetning for å kunne delta aktivt i samfunnslivet, ikke sant? Og i samfunnslivet vårt så spiller teknologi en større og større rolle. Vi har et arbeidsmarked som skriker etter mennesker med 21st century skills, for eksempel, som skriker etter mennesker med god teknologisk kompetanse. Det kan hende at vi er nødt til å revurdere synet vårt på hva den kompetente skriveren er og hva den gjør. Og der mener jo jeg at ChatGPT kan, og i flere tilfeller også bør, spille en rolle inn i elevenes skriving. At den har potensial til å være en bidragsyter inn mot det vi skal, da, utvikle den funksjonelle skriveren. Jeg har hørt en del skriveforskere som fremstiller det veldig sånn svart-hvitt. At nei, nå må dere gi elevene skrivetrening. Dere må ikke la dem utvikle uvaner hvor de bestiller tekster fra roboter. Det tror jeg ikke vi trenger å diskutere, det sier seg selv. Jeg tenker at her må vi ha tillit til at læreren klarer å formidle hvordan ChatGPT bør brukes i skrivingen. Og så handler det også litt om elevsyn. Jeg tenker at utgangspunktet til de fleste elevene er at de vil lære. Og jeg tror at de aller fleste elever forstår at ikke de lærer noe av å bestille tekster fra en samtalerobot. Og jeg tror heller ikke at skriveforskerne ønsker at vi skal for eksempel slutte med prosessorientert skriving fordi at det åpner opp for å bruke samtaleroboter, eller åpner opp for å bruke foreldre, da, sånn som man har gjort til enhver tid, holdt jeg på å si. Det vil alltid være elever som jukser, og så blir spørsmålet hvor fokuset vårt skal være. Og jeg tenker sånn som for eksempel, da, en ting jeg bruker mye tid på som norsklærer, det er tilbakemeldinger, og særlig skriftlige tilbakemeldinger, og det er tidkrevende. Og de siste rettepunktene jeg har hatt, de har jeg har lest gjennom elevenes tekster, notert meg noen stikkord som jeg har gitt til ChatGPT, og så har den generert en tilbakemelding på 10 sekunder. Og den er faktisk ganske grei, og den er faktisk ganske også motiverende og pedagogisk. Og så bruker jeg tid på å gjøre den tilbakemeldingen mer personlig, legge inn konkrete eksempler fra elevteksten, ikke sant. For eksempel hvis jeg har skrevet til ChatGPT at eleven må jobbe med struktur innad i avsnitt, så holder det jo ikke å bare skrive det tilbake til eleven, men da kan jeg legge inn et eksempel. For eksempel i avsnitt 2, der kunne du gjort sånn og sånn. Det sparer meg for veldig mye tid og veldig mye energi. Og vi vet jo at god lese- og skriveundervisning handler om altså det handler om kollektive prosesser, det handler om modellering, det handler om lese- og skrivestrategier. Og der mener jeg bestemt at ChatGPT kan brukes til modellering. Den kan brukes som et verktøy i de kollektive prosessene, i prosesser rundt refleksjon. Den har potensial til å være en ressurs når man skal jobbe med lesing og skriver. Men det fordrer jo selvfølgelig at vi driller elevene våre i bruk. Vi må snakke om når i skriveprosessen ChatGPT kan anvendes, hvordan den kan anvendes. Hvordan kan vi bruke ChatGPT i førskrivingsfasen? Hvordan kan vi bruke den i revideringsfasen? Jeg skulle jo gjerne på en måte klonet meg selv og kunne deltatt i mye mer av mine elevers
skriveprosess. Jeg vet at jeg bruker mye tid på å legge til rette for skrivingprosess, legge til rette for skriving som ivaretar det her sosiokulturelle læringssynet. Men jeg vet også at jeg ikke alltid strekker til på grunn av rammene. Jeg får ikke kvalitetssikret den prosessen sånn som jeg ønsker. Og da tenker jeg at det å bruke ChatGPT til det den er god på, det vil gi meg mer tid til å drive med det jeg er god på, og det som jeg synes er spennende da. Ja, så og, ja. men det er jo kjempeinteressante tanker, Linnea, dette her med at, for nå snakker du om både på den ene siden at du bruker ChatGPT for å effektivisere din egen undervisning, dette her med at ikke du klarer å klone deg selv, sånn at du kan klare å få litt støtte I å produsere for eksempel tilbakemeldinger, men de tilbakemeldingene på en måte basert på de på din vurdering av oppgaven. Det jo ikke noe du har satt ut til andre. Og så sier du litt det her at og i klasserommet mitt så kunne jo elevene ha brukt det enkelte steder fordi jeg ikke når ut til alle hele tiden. Ja. Tror du at dette på en måte en sånn holdning som mange norsklærere tenker at veien å gå? Ja. Ja, nå skal ikke jeg snakke på vegne av alle norsklærere. Jeg tror det veldig mange som bekymrer seg for at vi på en måte ikke har den her bryteren hvor vi kan slå det av, men jeg tror også samtidig at det mange norsklærere som ser de samme mulighetene som jeg ser I å anvende det verktøy. Jeg tror de aller fleste lærere enige om at ChatGPT og kunstig intelligens på en eller annen måte bør ha en plass I skolen, og så jo spørsmålet hvordan, og jeg tenker at det mye mer spennende og mye mer bærekraftig å bruke tid på den der hvordan da, enn å bruke tid på altså hvordan vi skal bruke den og bruke tid på hvordan skal vi klare å slå det av. Ja, og så vet jeg at man bekymrer seg for eksamener og så videre. Og der må jeg jo si at for min del så tenker jeg jo at hele den her ChatGPT-debatten, den tvinger jo frem Jeg tenker at vi står overfor et paradigmeskifte hva gjelder vurdering, da, og at den nok tvinger frem at vi må tenke nytt rundt vurdering, som på høy tid I norsk skole. Sånn at kanskje KI kan gi det siste lille dyttet til å revurdere de nåværende vurderingsformene. Og det har jo vi på gulvet, føler jeg, da, kommunisert lenge at det de nåværende eksamensformene utdatert. Og så synes jeg også at vi opptatt av at det skal være valide vurderinger av elevenes kompetanse, og det at de har mulighet til å bruke ChatGPT pekes jo på at kanskje ikke gir hva skal jeg si, en valid vurdering av elevens faktiske kompetanse. Men så vil jeg, da vil jeg utfordre tilbake og si at det å gi elevene penn og papir, stengt internett, lukka dør, kort tidsfrist, jeg vet ikke om det heller har potensialet til å gi oss en valid vurdering av elevens faktiske kompetanse, og det fremmer I hvert fall ikke læring. Det vet vi veldig godt. Sånn at I norskfaget da, så tenker jeg at hva angår vurdering, så må vi jo kanskje, vi må tenke nytt rundt vurdering I skolen I sin helhet, men så tror jeg også det mye potensial I de oppgaveformuleringene vi gir, og de vurderingskriteriene vi bruker. Kanskje vi må gi mer komplekse oppgaver, hvor elevene må forholde seg til flere tekstvedlegg, kanskje de må forholde seg til konkrete fagbegrep, mer fokus på metarefleksjon, en type sånn, ja, vær forberedt på å forsvare oppgaven din. Mer muntlige vurderingsformer, så vi jo vel så godt god måte å vurdere kompetanse på som skriftlig, men som jo dessverre tidkrevende. Det noen sånne dilemmaer, noen diskusjoner og debatter som vi liksom ikke helt ferdige med her, som jeg tenker at det veldig spennende, og som gjør at vi står overfor et paradigmeskifte hva gjelder vurdering, og det synes jeg på høy tid. Ja, nå det jo sånn at vi, noe av det som vi har snakket om mye jo I tidligere episoder også, Magnus. Det jo dette med vurdering og hvor vi har tenkt dette med at refleksjon eller metakognisjon som du inne på, Linnea, viktig. Og, men jeg tenker jo det her at nå har jo du pekt på en del muligheter for hvordan du kan bruke eller tenke deg å bruke ChatGPT I din undervisningspraksis. Ja. Nå tilfelle sånn at per dato så kan jo ikke elevene bruke ChatGPT I skoletiden, altså som en del av læringen. Det jo
en del lover og regler og forordninger som vi må forholde oss til. Men samtidig så kan man jo tenke seg det at det elever som bruker dette på fritida. Har du tenkt noe nå opp imot din vurdering av elever, om du må tenke annerledes nå på litt sånn kort sikt også? Fordi du har jo vært inne på dette her med endre type oppgaver med å gjøre de mer komplekse, det med mer metakognisjon og sånn, men det noen andre sånne ting som du har lyst til å på en måte runde litt av med i forhold til hva gjør dette med min undervisnings- og vurderingspraksis på kort sikt? Ja, det er jo i hvert fall ikke, det er ingen tvil om at elevene bruker det her, og så må jeg si at den har gjort den gjør foreløpig ganske lite med vurderingspraksisen som jeg selv råder over, kan du si. Den formative vurderingen. Jeg synes at jeg vil heller legge fokuset på de elevene som ønsker å lære, men så må det selvfølgelig være rettferdig så langt det mulig. Men jeg vil i hvert fall ikke tilbake til mer tradisjonelle former for vurdering. Da vil jeg heller leve med den usikkerheten at kanskje noen av elevene har brukt ChatGPT. Kanskje, akkurat som at kanskje noen elever bruker foreldrene sine til å skrive oppgavene for seg. Jeg tror at altså jeg har jo tenkt litt nytt, eller kanskje vært litt ekstra bevisst på hvilke oppgaver jeg gir. Og så snakker jeg veldig mye med elevene mine om ChatGPT. Vi skrev for eksempel en novelleanalyse nå i prosess med den ene klassen min, og da snakket jeg med dem, kommuniserte jeg med dem hele veien om hvordan ChatGPT kan brukes, fordi jeg vet jo at mange av de bruker det, og jeg er jo bevisst på å fortelle dem at, at de ikke bør gjøre det, mest på grunn av personvern egentlig, men også snakke med dem om hvordan den kan brukes, og det ble jo veldig tydelig for veldig mange elever, fikk en aha-opplevelse når jeg selv viste dem hva den genererte av tekst rundt denne novella som vi jobbet med. Da kjente jo, når vi jobber sånn i prosess, så kjenner jo elevene novella veldig godt, og ja, den visste jo, skrev feil navn på hovedkarakter, og den trakk fram humor og ironi som det viktigste virkemiddelet, og da arresterte jo alle elevene den, ikke sant? Nei, det er jo ikke det viktigste virkemiddelet, den trakk fram en handling som var fra en helt annen tekst, sånn at jeg tror at at elevene også trengs å bevisstgjøres. Og når de allerede har et kunnskapsgrunnlag, så blir det veldig tydelig for dem at den ofte tar feil, da. Ja, ikke så, godt ja. Til noe, rett og slett. Som du sier, så er det jo veldig bundet i forhold til vurderingsformer i dag, og har ikke den friheten du vil. Har du opplevd, vi har en oppgave som vi har gitt til våre studenter på IKT Pedmuk hos oss, der vi ber studentene om å løse en oppgave de har gitt sine elever, og så vurdere etterpå om de hadde oppdaget at de hadde brukt ChatGPT. Har du oppdaget på dine elever at de faktisk bruker ChatGPT, og du måtte ta dem på fersken? Jeg har vel kanskje ikke sånn eksplisitt snakket med noen av elevene mine om at her tror jeg du har brukt ChatGPT, men jeg har jo for vane, og elevene mine er vant til at jeg på en måte kommuniserer med dem rundt det de har skrevet, at ikke nødvendigvis den fireren som kommer tilbake på det arket er den endelige sluttvurderingen, og da har jeg jo noen ganger tatt elever ut og så snakket litt om, du, her ser jeg, du snakker om skriver om et fagbrev som aldri jeg har introdusert deg for, hvor har du funnet det? Og så blir de litt sånn svarskyldige da, og noen av de innrømmer med en gang at ja, her har jeg kanskje ikke vært kildekritisk nok, eller jeg vet jo ikke selv hva dette betyr, eller jeg har ikke noe eierskap til mine egne analysepoeng. Jeg opplever veldig sjeldent at elever jukser seg til toppkarakter. Jeg opplever veldig ofte det motsatte. At elever både blir fortvilet og leise, fordi de skjønte at det her var på en måte en enkel utvei, men som ikke ga dem noe bedre karakter. Som hadde de gjort det selv, så hadde de prestert bedre, da. Så jeg opplever jo egentlig at mange av de er ganske sånn reflekterte rundt det. Men kan ikke si at jeg har snakket mye med dem om ChatGPT, men jeg har ikke snakket sånn med enkeltelever om at her har nok du brukt ChatGPT. Men jeg har snakket med dem om at det her tror jeg ikke du kanskje har skrevet selv, eller hva tenker du rundt det fagbegrepet, eller dette analysepoenget her, det har aldri vi snakket om når jeg modellerte for dere. Hvordan har du kommet frem til det, ikke sant?
Og det der å gi elevene et metaspråk og et metaperspektiv på det de gjør, det i seg selv er jo veldig verdifullt, så jeg tenker jo det er jo vinn-vinn, men det er tidkrevende. Og det er jo kanskje det vi faller tilbake på hele tiden, at de vurderingsformene som er mest mulig valide og best for elevenes læring, og gir oss best tilbakemelding på elevens kompetanse, de er tidkrevende. Og der tenker du at noe støtte skal du kunne få av kunstig intelligens kanskje i fremtiden. Og jeg tenker jo der at av de tingene du sier, Linnea, så tenker jeg at kanskje det vi skal trekke fram at vi må ha en tro på at norsklærere kjenner sine elever og klarer å avdekke hvis de prøver å ta den lettvinte løsningen, og at de kanskje, at eleven også kanskje erfarer det at det er kanskje ikke så lettvint som man skal ha det til heller ved at det oppstår feil eller at man får en helt annen språkdrakt. Man skal ha god kompetanse på det man spør om for å få en god tekst og kunne bruke eller å kunne avgjøre om en tekst er god kanskje. Ja, og så tenker jeg også at vi må på en måte veie fordelene opp mot ulempene, og da må vi være veldig bevisst på hvilke begrensninger som verktøyet har, men jeg tenker jo at for meg da i min lærerhverdag så er det jo først og fremst de rammene jeg har som gjør at jeg på en måte ikke føler at jeg alltid strekker til, og da tenker jeg at hvis jeg kan få et verktøy i klasserommet som, ja et eksempel da, vi vet jo at mange elever strever med at læreboka, ikke sant, har en fagdiskurs som ikke ligner dems primærdiskurs, at når de leser tekster fra læreboka som er forankret i skolens diskurs, så står de ofte fast, en del elever, og kanskje særlig svake elever da. Og det vi har å tilby de elevene i dag, det er jo at de, ja, noen av de spør sidemann, noen av de spør læreren selvfølgelig, noen av de, veldig mange av de googler, veldig, veldig mange, og for å prøve å finne en mer forståelig forklaring på det de lurer på, eller der de står fast, og det finner de jo veldig sjeldent. Og der tenker jeg jo at ChatGPT kan være veldig verdifull, fordi den tilpasser seg jo språklig, ikke sant? Sånn at man kan jo for eksempel spørre den, kan du forklare ordet metafor på en enkel måte? Eller kan du forklare ordet metafor på en artig måte, eller forklare ordet metafor ved å bruke masse eksempler? Forklare ordet metafor for meg som er flerkulturell. Altså jeg tenker at sånn, når det kommer til nivådifferensiering og tilpasset opplæring, som vi bruker veldig mye tid på, og som vi veldig ofte ikke rekker over da, på grunn av klassestørrelser, så er jo kan ChatGPT være til veldig stor hjelp. Og så tenker jeg at liksom, hvis vi kommer dit da, at elevene leser pedagogiske tekster eller lærebøkene, og så står de fast, og så går de selv inn i ChatGPT og på en måte stiller de gode spørsmålene, så er vi jo liksom, det er jo litt sånn for meg, Eureka, da er vi på den der, jobber vi med den metakognitive bevisstheten, ikke sant? Hvordan lærer jeg best? Men vi må bruke det på riktig måte. Det må ikke erstatte læreboka, det må ikke erstatte læreren, men det må brukes som et supplement, det må brukes for å fremme læring, og vi må jobbe med å drille elevene våre til å forstå hvordan verktøyet kan brukes på en god måte. Ja, og så må vi drille lærerne på det. Jeg må si det var et godt sånt eureka i blikk, Magnus. Skal vi avslutte vår episode med Linneas eureka-øyeblikk? Jeg hadde lyst til å følge opp med et siste spørsmål. Linnea, jeg jo dyslektiker. Ja. Og som dyslektiker så har jeg hatt veldig mye nederlag i norskfaget. Mm. Så jeg har et veldig dårlig forhold til norskfaget selv i dag. For jeg på en måte husker Tortos Rie gjennom veldig, veldig mange år i skolen. Ja. Og etter at jeg har på en måte blitt ferdig med grunnskolen, så har jeg jo fiksert på digitale verktøy. I min hverdag så har jeg vært mer opptatt av kompensatoriske løsninger enn å på en måte lære å skrive riktig og lære å lese godt. Så i min verden så gjør talesyntese er veldig viktig for å lese opp teksten for meg, og stemmestyrt skriving har jo kommet som en gave i forhold til at jeg skal kunne fungere i samfunnet og i jobben min. Hva tenker du om disse typer teknologier? For de bygger jo også på kunstig intelligens. Det at eleven leser og skriver med teknologi i stedet for å lære seg det.
Jeg tenker at fokuset må jo være samfunnsmandatet vårt. Fokuset må jo være at skolens viktigste oppgave er å danne elevene våre til kompetente samfunnsborgere. Og der må vi se elevene individuelt med de behovene som de har. Og jeg tenker at å bruke teknologien der kan gi elevene en faglig selvtillit og en tro på at de kan fungere i samfunnet på samme måte, på lik linje med alle andre, at det kan kompensere for en del ting som de strever med. Og jeg tenker også, nå snakket du om deg selv som dysletiker, jeg tenker også på de her minoritetsspråklige elevene våre, ikke sant, som kan sende inn et avsnitt fra teksten sin, eller en liste, også på 3 sekunder så kan de få en liste på skrivefeilene sine, og så kan de be ChatGPT om å kategorisere disse skrivefeilene, ikke sant? Så de vet hvilke regler de trenger å øve på, hva som må repeteres, og den der læringsanalysen der, som er helt nødvendig, og som jeg som lærer bruker masse tid på, og som jeg også ofte ikke rekker, den er jo kjempeverdifull. Sånn at jeg tenker at teknologien er veldig viktig. Jeg har en veldig viktig plass i skolen, spesielt for de elevene som også som strever med ulike ting. Og så tenker jeg at vi må bare bli gode på å anvende det på riktig måte, og vi må lære elevene å bli gode på det. Og så kan jeg bruke tida da på, når jeg kan sette ChatGPT til å gjøre ting, så kan jeg bruke tida på det som jeg ønsker å bruke tida på, ikke sant? Og det som jeg kan, ikke sant? Formidle faget mitt, bygge en god og trygg relasjon med elevene mine, og så kan den tas av de her møtereferatene, pedagogiske rapportene, skriftlige tilbakemeldinger, alt av dokumentasjonskrav. Så fordi kunstig intelligens kan jo aldri erstatte profesjonsutøveren. Det har jeg ingen tro på. Den vet jo ingenting om elevene dine. Den vet ingenting om han bakerst i hjørnet eller rundt på vindusrekka. Den klarer aldri å vurdere metoder og læring sånn som jeg kan, i kraft av at jeg er profesjonsutøver. Men kanskje den kan bidra til at jeg kan bruke mer tid på det som jeg synes er viktig. For nå bruker vi veldig mye tid på ting som kanskje ikke nødvendigvis fremmer læring, da. At jeg kan bruke tid på å formidle faget mitt, og bygge en god relasjon med elevene mine. Nå vet jeg ikke helt om jeg svarte på spørsmålet ditt, Magnus, men jo, jeg tenker at teknologi spiller en viktig rolle, og kanskje særlig for en del elever som har strever med ulike ting. Da tror jeg vi lar det bli siste ordet. Tusen takk, Linnea, for at du var med i podcasten vår. Takk for at jeg fikk lov til å være med. Ha det bra. Ha det.